Det finnes mange mennesker som mener at de har opplevd å se en engel. Men er dette virkelig sant, eller er det bare fantasier? Tilhører englene vår virkelige verden, eller er det bare forestillinger som vi har inni oss? Kari Bergaplass, du har opplevd å se en engel en gang, og hvordan så denne engelen ut? Selv om jeg var veldig liten, så husker jeg at jeg så en hvit, stor og en sterk skikkelse. Vi skal komme tilbake til Kari sin historie. Senere i programmet så skal vi også møte en engleekspert. Og vi skal møte en prest som mener engler bare er forestillinger. Kari, hadde du hørt om engler før du opplevde å se en engel selv? Troen var en del av oppdragelsen vår. Og englevakt, det var en del av det. Men hadde noen fortalt deg at du kunne oppleve en engel selv? Nei, du tror ikke at det er noe du selv opplever. Men hvor gammel var du når dette skjedde? Da var jeg 4-5 år. Ja, rundt 5 år. Hvordan var familiesituasjonen deres da? Akkurat da så var pappa alene med 3 små jenter. Jeg var eldst. Så jeg var jo veldig pappajent og knyttet til han. Hvor var mor og de da? Hun var død. Hun døde når jeg var 3 år. Søsteren min, den ene søsteren var 2. Og den siste var bare 5 uker gammel. Men til tross for at du var knyttet til din far, så fikk du lov til å gå på isen i dag. Fortell hva som skjedde. Ja, vi hadde fått lov, for pappa trodde jeg var veldig sikkert ut på den kulpen der. For de hadde hørt at noen skoleunger, de hadde vært der og sett den fisken som var frøset fast mellom 2 islag. Og den skulle målfri jeg også se på. Så vi spurte pappa for lov, og han sa, ja, det er nok sikkert. Det tror jeg sikkert. For jeg hadde hørt noen som sa det. Han hadde mye å gjøre, for han drev for seg selv. Så vi gikk nedover jordet og ut på isen, og la oss ned på magen for å se på den fisken. Der begynte det å breste rundt oss. Så vi bare rett ned i det kalde, iskalde vannet. Og husker jeg sånn et eller annet skrik inni meg. Og det verste var at det målfri søsteren min, hun forsvant først. Og jeg skulle prøve å redde henne. Men da ramlet jeg også uti og husket ikke mer før jeg så en hvit skikkelse. Så hun greip fatt i meg og satte meg opp på iskanten, der det var trygt. Og ikke nok med det, så fikk jeg da kraft til å dra søsteren min og sette henne på kanten. Og så tutlet meg over isen oppover jordet. Og da husket jeg pappa kom i møte med oss og var... Og løp fremover og tok imot oss der vi kom springen oppover jordet. Men denne hvite skikkelsen, hva var det for noe? Det var en engel. Er du sikker på at det var en engel? Ja, det er jeg sikker på. Hvordan kan du vite og være så sikker på det? Det var noe jeg tror på da, for jeg tror at Gud har engler som hjelper seg. Og han så at vi trengte en engel til å redde oss der og da. Oljemark, du har opplevd engler ved flere anledninger, du. Ja, det har jeg. Den første gangen du opplevde noe overnaturlig, det var da var du i krigen i Finland, og du var i en kommandostab. Hva skjedde da? Jeg var utkommandert til en kommandostab under krigen i Finland, og da var jeg artilleriløytnant. Vi var 22 stykker i den kommandostaben. Og mens jeg stod og snakket med en av kanonbatteriene på telefonen, så hører jeg en røst bak meg som roper, Thor, skynd deg ut. Og jeg var sikker på at det var en av kameratene som ba meg gå ut da. Og jeg ropte tilbake, hvem var det som ba meg gå ut? Og da sa de, det er ingen som har snakket til deg. Og da følte jeg meg veldig flau, at jeg hadde dummet meg ut. Og så tog jeg telefonen og begynte å snakke med kanonbatteriet igjen. Og øyeblikkelig så roper røsten bak meg igjen, for annen gang Thor skynder det ut. Og da blir jeg redd, og setter på telefonen og ber til Gud og sier, Herre, nå må du hjelpe meg, holder jeg på å bli syk, eller hva er dette for noe? Men er det deg som taler til meg?
så ta det en gang til. Øyeblikkelig kom røsten og ropte til meg, Tor, skynder du ut. Og da snudde jeg meg med en gang og gikk frem til en klassekamerat fra skoletiden, en korporal Holmström. Og jeg sa, nå går vi ut, og han protesterte, men jeg tog ham med og gikk ut. For hadde jeg sagt at røsten ropte igjen til meg, så hadde de ledd opp meg. Og jeg hadde blitt der og ledd opp meg selv, og jeg hadde blitt drept da. Vi kommer 15 meter fra huset, og da ser vi et stort fly, 4 motors bombefly, kommer styrtende imot oss gjennom skyene, og den løser ut bomben, og vi kaster oss øyeblikkelig på bakken og trykker oss til bakken. Og øyeblikkelig etterpå så eksploderer denne bombelasten med voldsomme eksplosjoner, og vi hører noen hjerteskjærende skrik, og maskinen forsvinner over tretoppene. Etterpå så reiser vi oss opp og ser at kommandostaben er i lys lue. Den brenner og er totalt ødelagt, og alle våre 20 kamerater ble drept der øyeblikkelig. Hvem var denne stemmen? Det var en røst fra himmelen. Jeg er ikke sikker på om det var en engel, men det var en røst fra himmelen som visste hva som kunne skje, og så ropte den til meg og berget meg. Men du har også opplevd en engel en annen gang, og da sto du ved en sykeseng. Ja, det var mange år senere jeg var kommet til Norge, og var i Trondheim, i bydelen Reppe. Der hadde vi hatt et kristent samvær, og etter det samværet så kommer en ung mann til meg og spør om jeg kunne besøke hans gamle far, for legen hadde sagt at de kommer til å miste sin far, for han hadde hjertefeil, døende i svagt hjerte. Og jeg lovte å gå dit, og neste dag gikk jeg til den gamle mannen, og jeg satt en stund hos ham og leste fra Bibelen, og etterpå så satt jeg og ba til Gud, og mens jeg sitter og ber til Gud så åpner jeg øynene, og så ser jeg til min store forbauselse at en engel stiger inn i rommet rett gjennom veggen. Jeg ble så forbauset, for veggen var akkurat som det var av luft, og engelen går frem til den syke mannen og legger sine hender på hans bryst, og holder hendene der over brystet en stund, og så fjerner engelen seg med ryggen først, og forsvinner ut fra rommet gjennom veggen. Og jeg forteller mannen om det her, og vi ble veldig glade, og det viste seg at mannen, han døde ikke, han levde i 6 år i tillegg, med et friskt og sunt hjerte, uten hjertemedisin. Så der ble det sendt en engel fra himmelen for å styrke hans hjerte. Du var aldri i tvil om at det var en engel? Det går ikke an å tvile noe slik. Det er så konkret. Det går ikke an å bortforklare om man selv også skulle ville det. Tor Oljemark er altså ikke i tvil om at engler finnes. Og det finnes nok andre mennesker som i disse dager ønsker å tro på engler. For i morgen er det valg. Og vi har vært ute på gata og spurt en del politikere om de tror på engler. Jeg tror ikke på himmelske engler, men jeg tror at det finnes en god del engler på jorda som gjør mye bra. Ja da, det tror jeg absolutt. Vi trenger en dimensjon over vår fornuft, og det tror jeg englene er et uttrykk for. Jeg gjør vel egentlig ikke det, men det er mange ganger jeg skulle ønske meg at det fantes sånne engler som jeg hadde på glansbilder når jeg var liten. Sånne litt store med gull på, som kunne komme og redde meg når det stod så på som verst. Jeg tror ikke på engler, men en personlig kristen vil automatisk måtte tro på at det eksisterer budbringere fra Gud og ned til menneskene. Tror du på engler? Jeg ville vel ikke være helt ærlig hvis jeg sa at jeg bokstavlig talt gjør det, men mennesker trenger jo illusjoner, fantasi, drømmer, av og til å lene seg til det irrasjonelle tilværelsen også. Sånn sett kan jo englene være gode å ha. Ja. Da jeg var barn, så trodde jeg jo sterkt på engler. Nå, når jeg er blitt voksen mann, så tror jeg fremdeles. Engler, det ser jeg på som for overnaturlig å tro på. Et av de kjente eksemplene på en som hadde behov for en engel, det er jo snekkeren Josef for omtrent 2000 år siden. Han og kona hans, eller forloveden, de har tenkt seg sånn som mange unge folk gjør, slik at forloveden ble gravid og de skulle ha en unge. Og da hadde han bruk for en engel, og dermed så fikk vi konstruert engelen Gabriel, som da har hatt et liv i historien siden den gangen. Ja, det må være kjekt å kunne skylde på engler iblant. Gunnar Danbolt,
Tror du på engler? Ja, engler finnes i hvert fall i europeisk kultur. Det er et fenomen som er så godt innarbeidet at alle disse politikerne med en gang visste hva de ble spurt om. Men om engler også eksisterer som en realitet, det er jo et annet spørsmål. Så vidt jeg vet, så er vel ikke engler omtalt i de tre kristne trosbekjennelser. Du er kunsthistoriker og såkalt engleekspert. Hva er det viktigste bildet vi har dannet oss av engler? Altså, engleekspert er det NRK som har gjort meg til. Men det viktigste ved engler, det er vel de store svanevingene. Og så at det er en lysende skikkelse. Begge disse to tingene, tror jeg, er de mest karakteristiske. Hvordan oppstod dette bildet? Altså, engelen har jo en lang historie i kunsten, og de første englebildene, de var faktisk uten vinger. Og det var fordi at de vingede personene i antikken, det var eroter, altså barn av Venus. Man var veldig redd for å blande engler sammen med dette. Så det er først på 400-tallet at man begynner å gi dem vinger, og store, praktfulle svanevinger som dette. Og siden så har det vært et av de sikreste tegnene på en engel. Men i renessansen så tok man englevingene bort, fordi da likte man ikke så godt dette, slik at man har mange eksempler også i kunsten på engler uten vinger. Men dette bildet, det er nesten blitt allemannseie, det. Hvordan ble det? Det er det. Det er et rent katolsk bilde, fordi at det viser en skytsengel, og det er en del av den katolske tro, men det er ikke noe del av protestantismen. Men disse her ble spredt fra Tyskland og Frankrike i forrige hundrede som oljetrykk, og solgt rundt omkring på bygdene, også blant indremisjonshjem som egentlig ikke trodde på dette, men som kom til å tro på dem fordi man fikk slike bilder over sengen. Så dette er et godt eksempel på hvilken betydning bilder har. Hans Stifons Hansen, du er religionspsykolog og du er prest. Hvilke forestillinger av engler gir dette bildet oss? Det er jo det mest sentrale egentlig engleforestillingen det her, ikke sant? Det er tanken om at engelen beskytter oss. Egentlig så er jo det den viktigste tingen som engler liksom representerer i folkelig religiøs tro. Det er at engelen er til stede og kan være der spesielt for å beskytte barn som kan være i vanskeligheter. Så det har vært et utrolig viktig bilde. Og det korresponderer med et veldig viktig behov hos oss, ikke sant? Å forsikre oss om at våre nærmeste er trygge og i gode hender og sånn. Men tror du at engler opptrer i virkeligheten sånn som de gjør på dette bildet? Nei, men jeg synes det er feil å konstruere en motsetning mellom forestillinger og virkelighet. For disse forestillingene er så virkelige at de fyller en veldig viktig funksjon. Og nettopp den religiøse opplevelsen som er knyttet til det å oppleve eller forestille seg en engel, kan jo være veldig viktig. Og jeg tror at folk som enten forestiller seg en engel, eller mer får følelsen av å se en engel på ordentlig, kan ha en veldig sterk opplevelse, at livet kan bli forandret, kan føle seg mer trygg, og så videre. Men du tror ikke at engler presenterer seg selv på denne måten i virkeligheten? Altså når noen har en opplevelse å fortelle om, så vil jeg jo være den siste til å si at det der har du ikke opplevd. Men det er jo, disse opplevelsene har jo en veldig spesiell karakter, ikke sant? Det er ikke sånn at du går an å gjenta dem, det er ikke sånn at andre ser det. Så den opplevelsen er noe jeg er mer med å observere, legge merke til at den har funnet sted, og så legger jeg vekt på funksjonen av den opplevelsen, at det gir noe, at det styrker og så videre. Kari Bergaplass, det er lenge siden du opplevde din engel, men hva betydde det for deg å oppleve det som du opplevde? Jeg synes bare jeg har vært kjempeheldig, jeg, som har opplevd å bli reddet fra en engel der og da, liksom. Og ellers så gir det meg en sånn kjempeenorm trygghet i hverdagen. Men hva synes du om at Stifos Hansen her sier at engler er forestillinger? Jeg synes det er vanskelig å motsi ham på det. Jeg bare synes det er godt å fortelle hva jeg har opplevd personlig på det. Og da var jeg barn, ikke sant? Men den opplevelsen som barn, den får lov til å ta meg videre i mitt voksne liv. Og han har forsket på det, eller kanskje forstår mer av det, så synes jeg det er greit. Men det vil ikke ta bort min tro og trygghet på det. Gunnar Danbolt, hvor står engletroen i dag i forhold til tidligere?
Ja, den står vi mye svakere i dag. På 400-tallet så var engletroen meget utbredt. Man ba veldig mye til engler. Den var så utbredt at kirken måtte ha et egen synode for å prøve å dempe dette ned. Sa ikke at man ikke skulle få lov til å be til engler, men man mente at man skulle ikke overdrive dette, og man klarte også å gjøre engletilbedelsen mye, mye mindre enn den hadde vært. Så i forhold til det, så har jo engler en ytterst beskjeden plass i dag. Og det er vel akkurat i de siste årene at interessen for engler er kommet frem igjen. Og hva det skyldes, det kan man jo diskutere. Det er mange som snakker om skytsengler. Hva er det for noe? Ja, skytsengler, det er akkurat slike verneengler som dette her. Og de har sin rot i Bibelen, fordi at det er flere skriftsteder, både i det gamle og nye testamentet, som forteller om at engler beskytter byer, og beskytter menigheter, for eksempel Johannes åpenbaring, annet kapittel. Men det som gjorde at engler i særlig grad ble tildelt denne funksjonen, det var at de tidlig greske og romerske kirkefedrene, de var jo oppdratt i stoisismens tro på Guds forsyn, at Gud har en plan med alt. Og da ble engler agenter for dette, de som liksom utførte dette forsynet. Men det er klart at dette skapte jo også problemer, for hva med de barna som ikke ble reddet? Ja, hvorfor, Stifos Hansen, opptrer engler bare for enkelte? Det vet jeg jo selvsagt ikke. Men det henger også sammen med at det er bare enkelte som blir reddet, ikke sant? Og det er i alle fall en av de grunnene til at jeg synes det er dumt å si kategorisk at engler finnes på denne synlige fysiske måten. Det er knyttet sterkt til subjektive og personlige opplevelser. Kan være viktig for de personene som opplever det. Sannsynligvis er det veldig viktig. Men samtidig så er det også viktig å si til de som for eksempel ikke blir redda, for eksempel til de 20 som ble drept i bombeangrepet som Tor Oljemark fortalte om tidligere i programmet, at ikke det er uttrykk for at de hadde gjort noe galt, for eksempel, eller at Gud av en eller annen grunn hadde bestemt seg for å ikke redde de, ikke sant? Så derfor så er det den personlige siden av engleopplevelsen som er viktig, og denne er jeg veldig interessert i, og jeg synes at vi som kirke, for eksempel, skulle være mye mer opptatt av det som den enkelte opplever personlig, av sånne ting. Vi skal ta et skritt videre, og vi skal møte noen som oppsøker engler på egen hånd. De bruker meditasjon og noen englekort for å komme i kontakt med sin engel. Lenge før noen snakket til meg om engler, i hvert fall som jeg er meg bevisst, så var det lysvesener eller energivesener som kom til meg som jeg identifiserte som engler. Det var allerede mens jeg gikk i barnehagen uten at jeg husker akkurat hvor gammel jeg var. Da kan vi bare merke at vi kommer til stede. Kjenn så etter om det er noe spesiell kvalitet, spesiell engel du kan trenge for dagen i dag. Hvis du kjenner en bevissthet eller et lys komme inn, så bare ta imot det uten å vurdere hva det er eller hvorfor det kommer. Kan du åpne øynene og se om det er et av kortene nede på brettet som vibrerer og på en måte vil bli tatt? Jeg hadde ikke noe sånn spesielt sterke visuelle inntrykk nå. Så alt mulig med lys og sånt som flimrer liksom, men det gjør det jo kanskje når du lukker øya likevel. Det var mye mer en fysisk følelse. Hele kroppen som sitter her, sånn som jeg sa. Kortene er lagd av folk som har hatt kontakt med engler over lengre perioder gjennom meditasjon og annet, og som da har fått frem, eller funnet ut en del sånn viktige kvaliteter som mennesker trenger, eller som englene kan bidra med. For noen mennesker, hvis man er spesielt sensitiv, så kan det være at man virkelig får kontakt med engelen bak kvaliteten, at man føler at det kommer helt til stede og fyller en, at man kan ha en type dialog med den engelen. For andre vil det mer være bare den kvaliteten abstrakt sett, eller som en følelse, som man så kan bruke, og hvor engelen da blir mer et symbol på den kvaliteten.
Er det mulig å komme i kontakt med engelen sin på denne måten, Stifos Hansen? Det kommer selvfølgelig an på hva du mener med å ha kontakt med engelen sin. Det som jeg er helt overbevist om, det er jo at disse som vi så i det innslaget her, de får kontakt med sine bilder av engler. De kjenner en god følelse, de kjenner kanskje trygghet og sånt som er knyttet til det. Men det er kanskje viktig å si at denne praksisen her, den er jo ikke noe spesielt typisk kristen praksis. Det er mer knyttet til de gruppene som vi forbinder med New Age, alternative grupper. Og sånn sett så styrker det selvsagt den der altså ideen om at engler er noe som i grunn hvem som helst kan forestille seg, velge å knytte gode tanker til, ikke sant? Og bygge opp litt av livssynet sitt på en måte gjennom det. Ja, Gunnar Danbolt, dette med engler, det er jo ikke bare noe som tilhører kristendommen. Nei, kristendommen fikk det fra jødedommen, og vi finner det også hos islam. Men altså, jeg tror at det er viktig å presisere at det er en del av vår europeiske kultur, og derfor kan engler brukes også i ikke-kristne sammenhenger. Altså, den store dikteren Rilke, for eksempel, han bruker engler som et slags utkikkspunkt, kritisk utsiktspunkt, fordi at en engel kan se ting som et menneske ikke kan se. Så den rene ånden, eller hva man vil si. Så engler har et stort potensial. Ikke bare til å verne, men altså også til å tenke kritisk. Men hører engler bønner? Det vet jeg jo ikke. Men det har jo vært tradisjon at de gjør det. Men det vanlige er jo tross alt at man ber til Gud og ikke til engler. Kari, tror du at du får hjelp fra engler når du ber om det? Ja, det tror jeg. Og jeg tror når jeg ber til Gud om hjelp i spesielle, eller hvor som helst, når som helst, så tror jeg at Gud ser akkurat hva jeg trenger der og da. Om det er englevakt, om det er beskyttelse eller hjelp på annen måte, så sender Gud den hjelpen og den beskyttelse som jeg trenger i den situasjonen. Men, og jeg tror det er viktig at det er kanskje ikke jeg som har så, føler at jeg har god kontakt med englene, men det er englene som har kontakt med meg. For Gud har sendt den englene for å passe på akkurat meg. Det er barnet som jeg er i fars hender. Og jeg synes det er godt og trygt å vite at det er et kristent fenomen. Selv om det er mange i dag som kanskje trenger det i sin tro, sin hverdag, fordi at det er så masse vondt, voldelig, kaldt, det verden vi lever i. Og da er det kanskje noe mer vi trenger, mer å tro på. Og da synes jeg godt å få si at dette er noe som Gud sender til sine barn. Stifos Hansen, tror du at du får hjelp fra engler om du ber om det? Jeg tror at Gud hører bønnene mine, og jeg tror at i mitt liksom, indre liv så kan jeg av og til forestille meg at Gud er i nærheten av meg eller av mine nærmeste eller noe sånt gjennom en engel. Vi skal avslutte med noen bilder fra en musikkvideo som U2 har laget til filmen Langt borte, så nære. Og her opptrer engler som menn i mørke dresser. Just my fault. And if you should, I know.
Det var det vi hadde om engler. Og om vi har beskyttelse, så kommer vi på lufta igjen om 14 dager. Da skal det handle om helbredelse og healing. Er det Gud som står bak? Vi ses da. Just the bone and the clatter is a little